I denne videoen skal vi se på en spesiell type elektriske sensorer som kalles piezoelektriske krystaller. Altså piezoelektrisk krystall. Det er det samme som en kvartskrystall. Og når man studerer strukturen på en slik krystall, så har man da et silisiumatom på den måten. Og dette silisiumatomet er positivt ladd, så vi skriver pluss inni her sånn. Og så har vi da to andre silisiumioner på denne måten. Og vi noterer oss altså at det symbolet her, det betyr silisiumion. Og det er visstnok fire elementære ladninger positivt. Og så har vi da oksygenatomer, eller oksygenmolekyler, liggende noe sånt som dette. De er litt mindre og er negativt ladd. Så har vi ett av dem sånn. Og vi skriver da opp at dette er et oksygenion. Og tils, ja, jeg fikk med meg en, den skal være negativ der. Og vi kan liksom lage oss en omkrets rundt dette. Så dette er en del av kvartskrystallen, eller det kalles silisiumdioksid. Silisiumdioksid. Og det er Si, det er silisium. Også dioksid. Så det er den kjemiske betegnelsen for dette stoffet, som altså er kvarts. Og disse positive silisiumionene og disse negative oksygenionene, de er da jevnt fordelt. Så vi har altså at krystallen som helhet, den er nøytral. Krystallen som helhet er elektrisk nøytral. Og det vi nå skal gjøre er å ta denne kvartskrystallen, og så skal vi påvirke den med krefter. Og da får vi et bilde hvor vi skal prøve oss å påvirke med en kraft innover her og innover her, altså skvise eller klemme sammen denne krystallen. Og da viser det seg at det atomet her, det blir klemt litt oppover. Og nå overdriver vi selvfølgelig veldig her. Og så blir da de to oksygenatomene, de blir klemt litt på denne måten. Og så får vi da det ene her blir klemt litt lenger ned. Så vi har liksom en krystall som jeg prøvde å tegne litt avlang her sånn. På denne måten. Og så har vi da krefter som skviser krystallen på denne måten. Og da samler det seg positiv ladning. Den kommer liksom lenger opp her. Slik at på overflaten vil vi her få litt positiv ladning. Og denne negative partiklen har da kommet litt lavere, så alt i alt på overflaten her så får vi negativ ladning. Så vi kan tenke oss at her
oppstår, eller samler seg kanskje, oppstår positiv ladning. På overflaten, øverst, og negativ ladning på overflaten. Nederst. Og dette betyr altså spenning. Så det bildet vi har her nå, det er at hvis vi klemmer inn krystallen litt på hver side her sånn, så får vi altså positiv ladning på overflaten på oversiden, og litt negativ ladning på overflaten nederst. Krystallen som helhet, den er elektrisk nøytral fortsatt. Så hele tiden så er krystallen som helhet elektrisk nøytral, men vi har altså fått positiv ladning øverst, negativ nederst, og altså en spenning. Og på samme måte så kan vi nå ta kvartskrystallen og dra på hver side her, og da blir bildet noe sånt. Og nå ser vi at vi drar på hver side, trekker på hver side med en kraft, og da har vi fått samlet negativ ladning på oversiden, på overflaten øverst, og så får vi da to plusser her og en minus, det blir positiv ladning på overflaten nederst. Og det betyr at vi nå alt i alt får en spenning, hvor vi får pluss og minus på denne måten. Og dette her, det er en elektrisk sensor. Vi kan altså måle krefter som vi dytter med, skviser krystallen med, eller som vi trekker ut med, og da får vi laget spenning, som jo er et elektrisk signal. Så dette er altså en passiv elektrisk sensor. Og vi kan på vanlig måte da tegne den ytre kraften, altså innsignalet på første aksen, og utsignalet, altså spenningen, på andre aksen. Og da får vi et bilde som det tegner under her. Ja, her har jeg tegnet innsignalet bortover, altså kraften som vi... Ja, denne F-en, det er kraften vi trykker krystallen sammen med. F, det er kraft som krystallen trykkes sammen med. Så her trykker vi da krystallen sammen, og her trekker vi inn. Det betyr at positiv F, det er altså det bildet her, og negativ kraft, det er det bildet at vi trekker. Og vi ser at vi snakker om kilonewton, altså tusener av newton bortover her, og så har vi faktisk tusener av volt oppover. Og da viser det seg at vi her får en bestemt krystall, da, kan få en lineær sammenheng helt opp til kanskje flere tusen newton, 4-5000 newton, men så begynner den da å bli ikke-lineær her. Og det samme på denne siden. Vi får en lineær sammenheng hit. Dette er altså en rett linje sånn. Men så begynner den da å avvike fra den rette linjen. Og det lineære området, det kan da være fra minus 4 kilonewton oppover til pluss 4 kilonewton. Så vi har altså et veldig stort område hvor vi kan måle en kraft som klemmer sammen eller trekker i denne krystallen.
Så ved å måle spenningen, både størrelsen og fortegnet, så kan vi altså ha en slags kraftmåler, og vi kan bruke det som vekt. Så her har vi altså essensielt en kraftmåler. En elektrisk sensor som er en kraftmåler, og det er en passiv elektrisk sensor. Vi behøver ikke et batteri på denne sensoren. Dette her kan også brukes til å måle trykket i en gass eller væske, fordi trykk er jo bare kraft per areal, så man kan ha at den ene siden av krystallen da er mot væsken, og den andre mot noe som er fast i instrumentet. Og på den måten bruker formelen at P er kraft, trykk er altså kraft per areal. Og når man da kjenner arealet på krystallen, så kan man finne trykket. Og det er ganske store trykk som da kan måles på den måten her sånn. Så vi kan altså bruke dette som en trykkmåler, både i væsker og gasser. Og vi kan også bruke det til å måle akselerasjon. Da kan vi tenke oss at vi har den piezoelektriske krystallen slik. Jeg kaller det for PK, piezokrystall. Og så har vi da en masse, et legeme med en eller annen masse her, en gjenstand med masse her, som er koblet til piezokrystallen sånn. Og så har vi da at dette akselererer bortover her sånn. Og da må det jo virke en kraft fra piezokrystallen på denne massen her, som er rettet den veien. En kraft som er lik masse ganger akselerasjon. Det er kraften som virker på denne massen. Men ifølge Newtons tredje lov, hvis piezokrystallen virker på denne massen med en kraft, så vil massen virke på piezokrystallen med samme kraft, bare motsatt rettet den veien. Og denne kraften kan vi altså måle, slik karakteristikken er vist i dette diagrammet. Så man kan altså bruke piezokrystaller til å måle akselerasjon. Så jeg skriver opp akselerasjon. Så det at vi kan måle krefter er liksom utgangspunktet, men det betyr også at vi kan måle trykk og lage oss trykkmåler. Men det betyr også at vi kan lage en måler for akselerasjon. Og dette brukes ombord i fly for eksempel til det som kalles treghetsnavigasjonsinstrumenter. Og det gjør at man da kan finne sin egen flyets posisjon. Vi behøver ikke å gå inn på hvordan det virker, at man da integrerer opp akselerasjon til fart og integrerer videre oppover til posisjon. Det at vi måler akselerasjon, det kan også brukes til å oppdage kollisjoner med for eksempel biler. Når akselerasjon blir veldig stor, for eksempel ved en kollisjon, så kan det utløse disse luftputene, disse airbagene. Denne effekten med piezokrystaller, den virker begge veier. Så hvis vi legger en spenning over en piezokrystall i riktig retning, så vil det føre til at den deformeres. Altså at den forandrer bittelite grann form. Og hvis vi gjør dette veldig hurtig, så kan det bety at en piezokrystall trekker seg sammen litt, og at den utvider seg litt. Og hvis vi setter på spenning over krystallen og sørger for å variere denne veldig fort, så vil du altså få en sammentrekning og en utvidelse, og dermed så virker piezokrystallen
faktisk som en liten høyttaler. Og den kan for eksempel brukes i forbindelse med ultralyd, og ultralyd det betyr bare lyd med høyere frekvens enn det vi kan høre, altså høyere enn 20 000 Hz, og veldig vanlig er det her at vi har 100 kHz og oppover til 1 MHz. Og ved ultralydundersøkelse så brukes da slike piezokrystaller som en mikrofon for å sende ultralyd innover i kjøttet, for å si det på den måten. Og ja, en sånn altså en sånn detektor for ultralyd, det virker omtrent som et ekkolodd da. Så disse piezokrystallene, de har fått veldig anvendelse over mange tiår, og er en viktig del av elektriske sensorer. Og da skulle vi være i mål når det gjelder elektriske sensorer. Vi har hatt mye om karakteristikk, og det er liksom noe av det viktige alt i alt med disse elektriske sensorene.